President. Fritt behandlingsvalg dreier seg om å gi pasientene valgfrihet. Dagens Arbeiderparti- og Senterparti-regjering liker ikke valgfrihet for pasientene. Det passer ikke med regjeringen sin ideologi. Men det høres selvfølgelig ikke bra ut at regjeringen kan gjøre helsekøen lenger til rent ideologiske grunner, så da tyr det til vikarierende argument. Økonomi er en av grunnene regjeringen trekker fram. De hevder fritt behandlingsvalg tar store beløp ut ifra helseforetakene sine budsjett. Men faktum er at kun 3 promille av sykehusene sine budsjett blir brukt på fritt behandlingsvalg i 2021. Et annet argument som regjeringen tyr til, er at det kun er 80 000 personer som har brukt ordningen siden 2015, så derfor har ordningen liten effekt. Men 80 000 personer er nødt til å fylle Ullevål stadion 3 ganger med pasienter som har kommet seg ut av helsekøa og fått behandling. Hvis disse 80 000 personene i snitt har redusert sykefraværet sitt med 4 dager på grunn av fritt behandlingsvalg, så har vi spart samfunnet for 1 milliard i sykepenger, i tillegg til bedringer i livskvaliteten for disse 80 000 pasientene. I gårsdagens spørretime i Stortinget hevdet statsråd Kjerkol at det ikke blir flere arbeidstagere innen helse til fritt behandlingsvalg. Et argument som med all tydelighet viser at her dreier det seg om ideologi og ikke fakta. Faktum er at mange av de som jobber i de forskjellige tilbyderne innen fritt behandlingsvalg, jobber turnus i offentlig helsevesen og bruker friperioden sin til å jobbe innen fritt behandlingsvalg. Andre helsearbeidere finner seg kanskje ikke helt til rette i det offentlige helsevesenet, som til tider kan ha et litt rigid system, og de hadde kanskje forlatt helsefagarbeidet, hadde det ikke vært for de 350 tilbyderne innen fritt behandlingsvalg. I tillegg kommer ganske mange av virksomhetene dette dreier seg om, er lokalisert i distriktene, og de kan tilby kompetansearbeidsplasser innenfor helsevesenet på plasser der det offentlige har få kompetansearbeidsplasser å tilby. Dette blir stadfestet av de ganske så mange Arbeiderparti- og Senterparti-ordførere som har henvendt seg til regjeringen og bedt om å stoppe dette ideologiske korstoget mot en ordning som gjør pasientene mer valgfrihet, reduserer helsekøene, er kostnadseffektivt og sørger for kompetansearbeidsplasser i distriktene. Ta til fornuft, la godkjenningsordningen fritt behandlingsvalg bestå.